informere om, for i slutten av det brevet fylkesmannen skrev til Bærum kommune, og som jeg umiddelbart sendte til samtlige av formannskapets medlemmer i sommerferien, så står det helt på slutten der at fylkesmannen sier at Bærum kommune følger opp dette, må følge opp dette innholdet overfor areneier. Og derfor var det naturlig for oss å ha en samtale med fylkesmannen omkring akkurat disse tingene. Og noe av gjenstet vi gjorde i går, og noe av grunnen var det som fylkesmannen i sitt brev stadig kommer tilbake til, nemlig ordet og begrepet hovedsakelig. At av de aktivitetene som skal foregå på kunstgress, så skal det være hovedsakelig aktiviteter på kunstgress. Og fylkesmannen besvarte ikke det å direkte, så det er naturlig at fylkesmannen kommer tilbake med kommunen også med noen betraktninger omkring det. For det er viktig når vi skal gå i dialog med areneier eller følge opp saken overfor areneier som er riktig sagt, da er det viktig at vi vet hva vi skal gjøre.